Sendingen sponset av Synsam og Sten og Strøm. Start på visning med Ingunn Birkeland. Jeg synes det var en utrolig fin visning som jeg synes hun fikk vist både de mer vanlige tøyet sitt og mer kunsthåndverket som hun jobber med all den flettingen og perlebroderien. Og, ja, så jeg synes det var en variert og fin visning. Sendingen sponset av Synsam og Sten og Strøm.